Ja, es ist ja cool. Jesus war og veldig praktisk. Vi har satt han opp på en sånn skydott som uoppnåelig. Og vi har satt det livet med han da, også på en sånn på en sånn sak som gjør at det er så uoppnåelig alt, alt er så vanskelig, alt er sånn på en måte sånn, hvis vi tenker på dette her med å vandre i Korinterbrevet, vandre i kjærlighet, hjelp, vandre i gaver, bevege oss og vandre i han, og så er det sånn at vi har gjort det så vanskelig, at det er liksom ingen som tør å tråkke ut og prøve å leve det livet som Jesus faktisk har gitt oss. Og det er det at Jesus, han har sagt alt mitt er ditt. Amen. Yes. Amen. Takk, Jesus. Amen. Alt. Ikke bare litt. Ikke bare noe, ikke bare smådeler eller det du syns passer og som du syns er behagelig. Men han har sagt alt mitt er, kommer ikke til å bli, var ikke en gang da, men er ditt. Og det er noe med det her at jeg hørte en som sa noe som var om en oversettelse i dette her, hvor det ser, å dere lite troende. Å fy, å fy, å fy, så fælt. Men den engelske da, oversettelsen på en av de her, den er, oh ye of little faith, why do you take so little? Å dere lite troende, hvorfor tar dere så lite? Jeg fikk et bibelvers her en morgen, men jeg har hørt så mange ganger før. Og det er sånn at du blir nesten flasket opp med det, at du står, alt det dere vil at andre skal gjøre mot dere, og også det skal gjøre mot dere. Ja, du kan det, ja. Alt. Jeg tenkte, det der har jeg hørt så mange ganger. Halleluja, fint vers, men hva i all verdens navn betyr det? Alt du, Solfrid, vil at de andre skal gjøre mot deg. Alt. Jeg vil at dere skal våge å be for meg å komme med et gudsord. Jeg vil at dere skal hilse på meg, og at dere skal møte meg med omsorg og kjærlighet. Jeg ønsker at dere skal gi meg noe fra himmelen. Jeg ønsker at dere skal la livskraften fra Jesus strømme inn i mitt liv. Men vi kaller ikke det å prelle kampen. Er det rusk? Her igjen, jeg sa det til deg som jeg snakket med, at det liksom, jeg sa det at, vet du hva, når jeg kommer hjem da, etter at jeg har vært på en sånn runde, så kan du si det er veldig mye jeg gjør som ikke dere får med dere, det skal dere gjemme være glad for. Det er fordi at jeg får lov til å gjøre en del ting. Men kan du si noen ganger så når du herjer litt mye med han der, han med hale, så ja, så kommer du hjem med en del kjøttsår. Du får noen flenger når du har vært ute der og herjet litt. Når du river mennesker ut av løvens gap, altså han med de andre greia. Når du river dem ut av både løve og bjørn og alt dette her, og du er ute og du sier, du får ikke den, den er min, jeg skal ha den til Jesus. Når du er ute der og herjer, så får du litt juling. Du får litt bank, du får noen skrammer, du får noen flerrer. Og alt for ofte så tenker man, ja, predikanten kan godt sitte hjemme da, så ja, kan du skjere alene og sy litt og ordne, ja, ja, så
litt og sånn. Det skal vi liksom ordne alene, vi. Dere skal best for. Og dere skal lappe seg sammen. Men ikke predikanten. Nei, halleluja, bare gå inn for tronen og så bare få alt sammen. Og det går fantastisk, ja. Ja, men det kan du og det. Bare gå inn for tronen og få alt fantastisk. Du trenger ikke å ligge labba på deg, jeg. Kjære vene. Men du skjønner for alt det du vil at andre skal gjøre mot deg. Så når dere observerer meg da, bare for å bruke meg som et eksempel. Når dere ser hva jeg gjør, så vet dere hva jeg trenger. Hva jeg ønsker meg. Alt det dere vil at andre skal gjøre mot dere. Det skal dere gjøre imot dem. Og det er ikke et krav. Det er ikke en sånn en lov som er en sånn greie. Men det handler om at du, hvis du ønsker at mennesker skal betjene deg, så er det fantastisk. Men du skal få lov til å være med å betjene andre med det samme som du ønsker deg. Fordi at så kan du si, jeg sitter med mennesker, altså jeg er ikke alene heller i stammen, altså jeg må bare snakke for meg selv. Jeg sitter med mennesker som har vært gjennom dype, dype, dype traumer, som har vært inne på psykiatrisk, som har holdt på å ta liv av seg, som kanskje liksom dagen i forveien, så var det egentlig over. Jeg sitter med mennesker som har dype kutt og sår. Og fordi jeg vet hvem Jesus er, og jeg vet hva han er i stand til å gjøre, jeg vet hva han har gjort i mitt liv, og jeg vet hva jeg trengte da jeg kom til menighet. Og jeg vet hva jeg savnet da jeg kom til menighet. Det jeg ville at de skulle gjøre imot meg, det lever jeg i nå. Så det du savner i ditt miljø, det skal du få lov å bidra inn i. Ta tak i en ny fyr, ta tak i en som er såret, ta tak i en og gi det du savner. For veldig mange sårer andre fordi de selv har blitt såret. Men snu på det. Og vi har, altså dette er jo som jeg sa da, at dette er jo en undervisningssetting. Og jeg tenker at du ønsker at andre skal komme, bruke nådegavene sine i ditt liv, går jeg utifra. Du synes det er ok at folk bruker nådegavene sine i ditt liv. Ja. Og da tenker jeg det at da trenger du noe. Så vi kan velsigne hverandre. Og en ting som jeg har lyst til å snakke litt ekstra om, det er dette her med å komme, altså dette her med ord har makt, ord har kraft, og ord er skapende. Ordet som kommer fra Guds munn, det skaper, sant? Og når vi har han på innsida, så betyr det at det vi taler, og taler ut, det har kraft til å bryte ned, eller til å bygge opp. Og det jeg har lyst til å snakke litt om, er dette her med det profetiske. Og da snakker jeg ikke om profetembete. For det er et embete. Det er noen som er kalt til det. Alle er kalt til å vinne mennesker, alle er ikke evangelister. Alle er kalt til å ta vare på mennesker, alle skal ikke være pastor, og så videre, sånn sagt. Men jeg snakker om det står, Paulus han underviser om det, at egentlig så skal vi alle kunne profetere. Og det var sånn, nei. Herligheten skal vi alle nå gå rundt, så sier Herren. Nei, det er ikke det. Vi må få det ned ifra det der merkelige greiene vi har puttet det på. Ned til det, vet du hva? Å profetere, det er å tale Guds ord og Guds liv inn i menneskers liv. Amen. Det er å tale oppmuntrende ord. Ja. I det du kommer inn i en dør, og noen kommer og sier til deg, ikke sant? Det var så godt å se det. Jeg bare kjenner hvordan Guds kjærlighet bare strømmer over deg. Hvordan han elsker deg, og hvordan han har så mange planer for deg, og hvordan du har et rik liv foran deg, og han skal rette opp i ting. Du taler Guds ord inn i et menneske. Da profeterer du. Det er alltid til oppmuntring, formaning og trøst. Da skal jeg rydde opp i et uttrykk.
for dere at dere blir utrustet med nådegaver, for da har dere mer verktøy. Det en oppmuntring. Det ikke en formaning å fy og nei, nå har du virkelig sviktet her, og dette var fælt, og du ber jo feil, og du synger jo feil. Det ikke formaning. Nei. Men det til oppmuntring. Formaning og til trøst. Det skal alltid løfte. Hvis noen kommer og såkalt profeterer over deg, og du kjenner at, åh, kjære ben, og du bare gråter og kjenner bare, nei, du har hopløst alt sammen, da det ikke fra Gud. Den adressa ikke himmelsk. I beste fall så det kjøtt. Ta det ikke imot. For Jesus løfter alltid. Han går alltid under og løfter opp. Han løfter alltid. Det det han gjør. Det det han det det han alltid gjør. Han så tiltrekkende at han trekker alle til seg. Ikke fra seg. Så det å profetere over noen, det kan alle. Det handler ikke om å lære å profetere. Fordi da kan du gå på en sånn, jeg skal ikke si noe. Nei. Vandre i ånden, så skal vi ikke fullføre kjødet. Jeg kan bli litt provosert av dette her med at vi skal ha opplæring i alt mulig merkelige greier, og vi skal være så merkelige, og vi skal være så uinntagelige og helt forferdelige. Men altså, dette her med å profetere, det faktisk dette her med å gi hverandre hilsener utifra det livet vi har med Jesus, og utifra det vi kjenner. Og det som nå, jeg sa jo det at vi skulle praktisere litt grann. Og nå kjenner jeg at det begynner å bli litt sånn svett, og tenker, åh, kjære venn, nå kommer det. Åh, nå kommer det. Og dette her faktisk noe jeg har gjort selv, jeg skal bare, og da når de sa det, og jeg tenkte, åh, nei. Jeg klarer ikke dette her, og jeg opererer i det profetiske. Men da jeg sa det, jeg var sånn, nei, Guri, og hvordan kan jeg... Åh, og det var jo da også en sånn kurssak, så jeg kunne ikke gå ut heller, jeg satt på andre benk. Jeg hadde så lyst til å gå ut. Jeg orker ikke sånn der greie. Men som jeg da gjennomførte det, så ble jeg så glad etterpå. Og det har vært så stor berikkelse for meg. Så jeg hadde veldig lyst til å snakke med disse, tror du vi kan prøve? Liksom, tror du de er medgjørlige nok til å være med på det her? Så fant jeg ut at vi skal prøve det her, så vi skal faktisk prøve. Nå skal jeg... Nei, du har jo gjort det før. Ja, var så hemmelighetsfull. Ja. Det som nå skal skje at dere skal få et oppdrag av meg. Er jeg ikke snill? Jeg sier jeg er snill da. Takk, takk, jeg trenger det. Liksom alt dere vil at andre skal gjøre mot dere. Det der. Og det som at dere, hvis dere ikke har, eller hvis dere, men dere har noen ark. Er det noe stort? Ja, ja, hvis jeg hadde spørsmål, da hadde folk jeg veldig tale trengte. Men, da kan du bruke baksida. Dere skal få hvert deres ark, og hvis dere ikke har penn, så finnes det. Og det som skal skje det skal ikke grupper. Det ikke spørsmål, det ingenting. Men det dere skal gjøre, det kan godt vente til jeg ferdig med å prate, det går helt fint. Jeg vil at dere skal bare i stillhet, så skal dere skrive ned noe som dere tror Jesus ville sagt til en person for å oppmuntre. Om det en setning eller to. Noe som dere tenker, hvis dere bare sitter sånn og bare tenker, Jesus, hva ville du hatt lyst til å si til denne personen som jeg skriver dette her til? Forstår dere oppgaven? Skal du lage til en person helt sammen? Jeg skal fortelle dere etterpå hvem det til. Dere får ikke lov å stole på trynefaktor eller noe som helst. Jeg skal fortelle dere etterpå hvem det til. Går det greit? Ja. Og det trenger ikke være flott og fint, og du skal ikke lese det høyt for noen, og du skal ikke over prekestol, du skal ikke på kamera, du skal ikke noe som helst. Men du skal gi det til den som virkelig trenger en hilsen fra Jesus.
Husk, det er oppmuntring, formaning og trøst til å løfte. Hva tror du Jesus hadde hatt lyst til å si hvis han kom her og sa noe rett ut akkurat nå? Oppgave forstått? Er det vanskelig? Nå skal jeg fortelle deg hvem du skal gi disse ordene til. Jeg ber om at disse ordene skal synke dypt, dypt, dypt gjennom hjertet. Som sannhet i den som leser. Er du klar? Les det igjen. Les det igjen. Det er til deg med den profetiske ånd som har talt til deg. Og det er til deg. Ifra Jesus. Og jeg tuller ikke. Dette er det han tenker om deg. Dette er det han vil ha om deg. Dette er det han sier om deg. Jeg håper du ikke blir skuffet. Så skal du få se. Jeg var med på denne øvelsen selv, og jeg synes den var kjempetett. Og når de sa det at det ikke var til noe spesielt, så ble jeg kjempeskuffet. Mm. Ja. Men jeg har jo lagt sjela mi ned. Ja. Jeg har jo virkelig, Jesus, men jeg stussa på et par setninger jeg skrev. Jeg tenkte, det var litt spesielt, men ja, ja, jeg får skrive det ned. Og dere skal slippe, men jeg har lyst til å lese opp det jeg skrev. I den øvelsen jeg hadde, for ikke så lenge siden. Jeg skrev, jeg trodde jeg skrev til noen fantastiske mennesker. Og da skrev jeg det som kom opp i hjertet mitt, og der stod det: den gaven du bærer er ikke kun noe som du selv har tenkt ut. Denne gaven er lagt ned i deg fra mitt hjerte, fra evigheten. Våg å ta et skritt. Jeg er med deg. Jeg er i deg. Jeg er foran deg. Du kan aldri skuffe meg, men vit at frimodigheten din vil lønnes. Og så det siste jeg stusset veldig på, for det stod: din morgen er min. Du er min, og jeg er din. Gå så sterk som du er. Og jeg tenkte, ja, men jeg sitter jo hver eneste morgen, hvem er det flere her som gjør det? Jeg tenkte, det stemmer jo ikke, de skulle tro det var meg. Men dette her har jeg tatt frem etter deg. Fordi at Jesus, han taler i oss og til oss.
hela dagen. Så gör han det. Och dessa ord som du nu har skrivit, som du tänkte var till en annan. Dessa ord, de visar dig att du kan profetera. Du kan tala in Guds ord i ett människas liv. Akkurat nu var det ditt. Men det är ifrån Jesus och du må våga och tro det. Och grunna på det och ta tag i det. Och så ber jag dig om att du ska allt du vill att andra ska göra mot dig, det ska du göra mot dem. Ge dem sådana ord som du nettopp har faktiskt klart att producera helt utan att jag la dem i munnen din. Anita har tydligvis massa av uppmuntringens tjänste, av förmaningen och tröst. Du har massa av det. Du skrev och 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 skrev. Du bara kände hur Guds hjärta bara öste ut och öste ut och öste ut. Och så var det någon av dig som bara skrev en sån liten ting. Men den ena lilla tingen, det kan lösa ett människa. Så bra. För någon steder är det faktiskt allt för många ord. Vi trenger kun ett som löser. Så härefter så förväntar jag att när vi kommer samman så går du bort till någon och så börjar du att prata utifrån Guds hjärta. Så tänker du inte över det som att någon profeterar och vad det är, vad det är kunskapsord eller visdomsord eller vad. Nej, bara ta Guds ord ut över människors liv. Ta det ut för det skapar det det sänds till. Och hvis du vågar att ta emot det du skrev till dig själv nu, så ska du veta att det vill skapa något vanvittigt i dig. Så att du tör att gå ut på det som man har lagt ned i dig. Du tänker att jag kan inte nå, jag är inte nå, vem är jag, jag har inte nå, inte har jag något intresse, inte har jag några gaver, inte har jag något som helst. Stämmer inte. Det är en lögn. Kanske allt för många människor har sagt det så många gånger att det nytter inte, det funkar inte, det får inte till, det du skulle gjort det på den måten eller den måten eller den måten. Ta Guds ord. Den som talar, han talar som Guds ord. Alltid. Ordet har rangen. Du har en Herre, en Gud. Ordet har rangen, alltid. Han säger, jag ska aldrig slippa dig, jag ska aldrig förlata dig. Åh, jag tror Gud har så långt borta. Hallå? Det står att himlen är öppen. Då Jesus blev döpt i Jordan. Detta har jag snackat om här. Då öppnet himlen sig över han. Och den helige ande kom ned som en due över han. Det står ingen steder att den himlen lockade sig efterpå. Vi har en öppen himmel fordi Jesus kom och han öppnade himlen inte bara då på korset var bara en väg lik i helgedomen och allt det där vi älskar att citera, men himlen öppnade sig i det ögonblicket Jesus gick den vägen att han blev döpt i Jordan och anden kom över han. I det anden kom över han så var himlen öppen och den var öppen för alla, inte bara för han. Och den är öppen för dig. Och du säger, ja, himlen är så stängt och den är som kobber och jag vet inte vad du kallar allt detta grejen. Men du vet, det stämmer inte för ordet säger att den är öppen. Och det, någon syns kanske jag ganska hard och så, men alltså, när ska vi få detta in i huvudet, vad det står här? Det står skrevet, sa Jesus när fienden kom. Det står
sa det til fiskerne før de hadde rekket å høre om den eneste preken. Før de hadde rekket å slippe garna sine, før de hadde rekket å slippe noe som er, så sa han bare, følg meg. Og det er det eneste vi skal gjøre. Han kaller oss ut. Han kaller oss ut. Du kan! Vi har kampanjer på dette, du kan! Ja, men det! Nå skal vi slutte at det bare skal være ord! Du kan! Du kan profetere! Du kan! Du må lese disse ordene som du akkurat har skrivet, som kommer ifra ånden din! Ifra den hellige ånd! Og du kan ikke bare sitte med, ja, det var en artig øvelse da, halleluja, to hei, ja, det der var det til oss. Ikke gjør det! Ikke forakt det profetiske ordet! Ja, men du vet ikke hva jeg har gått gjennom, Solfrid. Nei, du ser meg, men du vet jammen ikke hva jeg har gått gjennom heller, for jeg vet hvem jeg tror på. Jeg vet hvem jeg tror på. Og da David gikk imot Goliat, så kom han med 5 steiner. Og steiner er ordet. Han trengte bare 1. Rett i panna, så måtte fienden gå. Vi kommer imot styggen i Herren, herskarenes Guds navn. Vi går ikke alene. Ordet sier at du er bra nok, du er sterk nok, du er god nok. Det står at vi alle er verdifulle fordi han er det. La ikke noe menneske stjæle freden din, gleden din, det som han har lagt ned i deg. La ingen røve fra deg seiersprisen med alle sine merkelige ytringer og alt det der gudsfrykt-greiene sine. De kan bare dytte det et sted hvor sola ikke skinner. Han blir så sinnet! Alt for lenge! Alt for lenge! Har vi vært holdt i fangenskap? Og mennesker dør der ute. Mennesker går fortapt. Det er sånn det er. Vi trenger at vi løses fra lenkene og begynner å bevege oss. De trenger at alle skal og må og bør puttes rett vest. Vi trenger å forstå at det er Guds ord som har den fulle og hele autoritet. Sann ydmykhet er å bøye seg under skriften. Amen. Jeg kjenner jeg er bare helt nidkjær for dette her. Jeg er ordentlig nidkjær, for jeg synes det er så fælt. Jeg møter så mange menn og så mange kvinner som sier jeg kan ikke, jeg er ikke, jeg får ikke til. I det hele tatt. Du trengs bare ett eneste ord for å drepe gleden i et menneske. Ordet har makt. Hvis du heretter begynner å tenke og prate og på denne måten at du sier at du var det, du er elsket, du er akseptert, du er verdifull, du har alt du trenger. Alt mitt er ditt, har Jesus sagt. Du har alt i Kristus. Du har alle ting. Absolutt alt er tilgjengelig. Himmelen er åpen. Han svarer. Han hører. Han ber for deg. Han er den han har sagt han skal være. Han er din lege. Han er i går og i dag den samme gang til evig tid. Den samme Gud som delte havet bor i deg og meg. Det er ikke noe småttere. Det er ikke en liten pinglebaby i en krybbe på julaften. Det er den allmektige Gud. Det er på tide at vi begynner å tale sånne ord. For de seiret over ham. Hvem? Fienden. I kraft av lammets blod. Og hva mer? De ord de vitnet av. Vitnesbyrdet om Guds store gjerninger, om Guds herlighet. Om du ikke har opplevd den eneste en, så finn noe i Bibelen og prat om det. Løft opp hvor stor han er. Og det er når vi begynner å komme sammen, så er det ikke, ja, vet du, du har hørt at du er i menigheten min, der er kjære venner, og der er det sånn nå. Har du hørt at søster sånn og sånn og slik og slik? Nei, har du hørt det siste, hvordan Jesus beveger seg der og der, og hvordan det mennesket har fått bønnesvar, og hvordan det bare satt her sammen med Jesus, og kjente at det var en fred som kom, hvordan vi
Det er ikke noe moro å sitte på vitnemøte og høre da. Ja, jeg fant et ord, det ble så godt for meg. Altså, ja! Men jeg vil jo høre om da du virkelig fikk betalt den regningen som du ikke visste hvor den var verdens land. Du ikke visste hvordan du skulle få snudd på krona. Plutselig så kommer Jesus, og så finner du at du har faktisk akkurat nok på kontoen og likevel på et eller annet mystisk vis. Jeg vil høre det, for det oppmuntrer min tro. Ja. Jeg vil høre hvordan du fant nøklene dine. Nå hadde du leita og leita, og du bare, nei, vet du, hvor ble de? Ja? Og så sa du, kjære Jesus, og der var de! Ja. Halleluja! Normalt kristenliv! Jeg vil høre det der. Jeg vil høre sånne ting som rundt, og så vet du glemte å si Jesus, og det er så som bare kom det. Altså, sånne ting som at, vet du, jeg gikk gjennom bølgedalen, og det var helt grusomt, og plutselig så kommer det en søster til meg, og bare kommer med noen fantastiske ord, og dermed, oi, så var jeg opp igjen. Sånne ting. Men, det er sant. Sånt vil jeg høre på vitnemøte. I en samtale om Guds gjerninger midt iblant oss. Det er å tale profetiske ord. Det er å gi ut og løfte opp navnet Jesus. Og når jeg blir løftet opp, da skal jeg dra alle til meg, sier Jesus. Det har vært sånn, nei, du kan ikke skryte. Foreldre, hva sier jeg da? Ja, du prøver å vitne. Eller om det er det kommer her. Jeg har faktisk fått det som har lært meg masse. Ja. Så hadde jeg lest en plass i boka om at når vi vittner, når vi forteller om hva Gud har gjort, så kan vi samle englene seg rundt oss. Ja. For de har ikke erfart det her. De vil gjerne høre det dem også. Men det handler om dette her med at vi kan få lov til å gå våre skritt og fortelle. Og jeg bretter jo ut alt jeg opplever og alt mulig rart til min store forundring. Det er helt utrolig hvor mye rart jeg kan trøkke ut av meg her. Men det er fordi at jeg synes vi må være praktiske kristne. Ærlige kristne. Vi må slutte å legge lista så høyt at ingen tør å tale i tunger. Ingen tør å profetere. Ingen tør å gjøre noen av disse tingene fordi at det er liksom så helt oppi der. At vi skal liksom miste huet og kakle. Jeg hørte ei som sa det, og det var så fint og herlig, en dame. Men hun sa det at, ja, men altså, jeg vil ikke kauke sånn som de der folka. Jeg tenkte, kauke, tenkte jeg, hva mener du? Ja, det er disse gærne folka som liksom reiser seg opp og bare sånn, helt sånn som liksom får hele hårdmakta fremover. Og så sa jeg, vil ikke bygge denne bygget sånn. Ja, det er noen som sier at man er nødt til å gjøre det sånn, da. Nei! Men så kan han tungetale, for jeg har sett sånne folk, og det vil jeg ikke. Vi skremmer jo folk. Vi må gjøre oss som Gud og bli mennesker. Skal vi si det en gang til? Vi må gjøre som Gud og bli mennesker. Være vanlig, være å tale om Guds gjerning. Ja. Tale om Guds gjerning. Mm. Hele veien. Løfte hverandre opp. Mm. Ikke sant? Og ja, det er fint hvis du kommer og sier til meg at jeg har sopet så fin genser du har. Jeg liker det. Jeg er ikke veldig, men jeg er litt kjølig da. Men altså, nå trenger du å si, for nå har jeg sagt det, sant? Så nå tenker du på det. Men jeg elsker når folk kommer og taler ut. Positive ting, altså bare sånn, har du sett så fin dag det her? Har du sett at det sola skinner? Har du sett at nå har det begynt å spire og gro ut? Har du sett hvor fantastisk det er når Gud bare har skapt liksom en sånn nye blomst? Altså man begynner å snakke om sånne, bare løfter blikk og løfter hverandre opp, for at det er så mye som er smått og dårlig, men altså! Vi er en stor Gud! Amen, sant. Og vi begynner å snakke om det. Vi må tale om det. Det er så herlig, sånn som Jorunn da, som driver og sender tekstmeldinger, ikke sant? Vet du hva som skjer i ballhagen? Nå er det noe skjer i ting, nå er det ting. Altså, god slatter. Fantastisk. Jeg vet det, at for noen av dere så er dette veldig vanskelig. Jeg skal ikke kimse av det. Men vi har alle noen strekk å sette ut. Alle har det. Absolutt alle. Og hvis vi vil,
kan vi strekke oss? Etter å tenke, jaha, denne dagen så grå. Det må jo være et eller annet lyspunkt. Hva slags lyspunkt? Ja, ok, det eneste jeg finner at døra svinger ut denne gangen også. Ja, takk for det, Jesus, at den ikke låst. Altså, det sånn som, som du har snakket om noen få ganger til Lydia, jeg vet ikke om det var noen andre som snakket om det, eller så, ok, når du møter veggen, når du møter veggen og møter veggen, ja, så slutt å stange i veggen og finn døra. Jeg tror at det en oppdrift i Guds folk nå. Jeg tror det. Når vi begynner å snakke godt om hverandre, og om menigheten, selv om det kanskje ikke funker, siden det alltid må finne noe da. Jeg liker fargen på gardinen, men det er noe må det da være du liker i hvert fall, et eller annet. Når vi begynner å snakke vel om, så produseres det er noe i den andelige verden. Må den hellige han få komme. Han liker ikke når vi sitter og kritiserer og baksnakker. Han liker ikke det da trekker han seg til sies. Det er sant. Det er sant. Og når vi sier at vi ikke kan og ikke er noe, at vi ikke er noe verdifulle, han liker ikke det eller han har sorg. Gjør ikke den hellige han sorg. Vi er skapt i Guds bilde. Perfekt. Nå har jeg pratet alt for lenge. Men god er det likevel. Du har så mye i huset. Du har så enormt mye mer enn du våger å tro og gå ut på. Jeg vet ikke helt hvordan vi på en måte skal runde av den delen her, for det skal jo såkalt være undervisning. Men selvfølgelig vi kan ha full Helligånds slisjors, og det helt fantastisk. Jeg elsker det. Det kan enda bli uansett og evig. Men jeg vil at vi skal... Hvis du på en måte tenker at dette her er... Jeg trenger noen til å be sammen med meg. For at jeg skal på en måte se at disse er lyspunkter og se disse tingene, så vil jeg at du skal gi en respons på det, sånn at du kan på en måte, når du får en eller to, bare på å være enig med deg, så det er viktig at man er enig i bønn. Om du kan prøve, for nå har du allerede øvd, du har skrivet ned så mange fantastiske tanker, og så mange fantastiske ord ifra ånden. Om du kan prøve, og kanskje si noe til noen, før vi går videre gjennom dagen, før vi går ut av denne salen, at du ikke på en måte sier så sier Herren seg noe sånt noe greier, men at du bare prøver å tenke, hva tror jeg at Jesus ville sagt til han rene, for eksempel. Prøv å si så sier Herren, jeg tror jeg kunne finne på, jeg tror jeg kunne sagt så mye. Og da ville jeg bare kjent hvordan det ville være sånn som med Anita, at den ene setningen etter den andre bare kom. Men grunnen til at du ikke skulle vite hvem det var til, var fordi at du skal ikke på en måte gå på trynefaktor. For da vurderer du utifra det. Men det er sånn som jeg sier igjen, liksom det er altså bare å få en klem av Kenneth, det er bare Gud. For det er mye klemmer, det er helt sikkert mye klemmer det er det. Han er veldig glad i klemmer også. Det er ikke noe at jeg skal ikke være noe sånn mat i det der, men forstår du hva jeg sier? Alt mitt er ditt. Og det du vil at andre skal gjøre mot deg, nå, det skal du gjøre mot deg. Hva ønsker du deg? Gjør det mot noen andre i løpet av dagen. Så skal du se. Ja.
Ja, men jeg får det ikke til. Jeg så klumpet og klumset det. Ja, og så... Og så... Jeg blir så glad når jeg ser at du sitter akkurat der. Jeg liker måten du ber på. Og smitten. Så nå skal jeg avslutte denne delen her. Jeg håper du har lært noe. Masse. Det er veldig, veldig bra. Og Jesus er ikke avhengig av lyd eller riktninger eller... Kjære Jesus, du må hjelpe meg til å ha et vakt for leppene mine, da. Du kan ikke si alt jeg har i livet, det er det. I Nord-Norge har jeg hatt lov. Ja, ja.